Hei sånn, Osteperler her. Tenkte jeg skulle lage en liten video sånn før jul, for det er jo så mye snakk om ost til jul og ost på frokostbord og til jule, ja, julefrokost og julebrunch og julelunch, jeg vet ikke hva. Og noen bruker å servere ost etter middagen, og ja, litt sånn varierende tradisjoner, og så er det jo mye forskjellig da, og noen bruker det, og noen bruker det, så jeg tenkte at jeg skulle komme med noen forslag, i hvert fall basert på det jeg har kjøpt inn da, her i huset, og som er sånn rimelig tilgjengelig, om ikke akkurat de jeg har fra den produsenten, så kan det jo være alternativ som du kan finne der du bor, for vi bor jo rundt om i hele landet, og det er ikke alltid det er så enkelt som her som jeg bor i Oslo. Så jeg har vært ute og handlet litt i et supermarked. Jeg må innrømme rett nok at det var på Jakobs på Majorstuen her i Oslo. Og de har et godt utvalg, kanskje bedre enn de fleste supermarked. Men det er i hvert fall oster som det bør kunne gå an å få tak i en variant av hvis du har en mega eller ny eller spar i nærheten. Og bor du slik til at du har en ostebutikk, men det finnes jo en del utenom Oslo også, så er det større sjanse for å få tak i de ostene som jeg har valgt ut. Så her er jo et lite utvalg da. Jula er jo veldig mye blåmugg, av en eller annen grunn. Ja, jula er stilten når det gjelder blåmugg. Men det finnes jo alternativ til det også. Men jeg har jo med en stilten da, som dere ser her, et godt stykke stilten, også fordi vi skal lage en forrett, en snack med filodeig og fiken og stilten, som skal i ovnen, så da har vi litt ekstra av det, men du kan jo også bruke en annen blåmuggost til det da. Så stilten, kommer fra seks forskjellige produsenter, så det er ikke sikkert at du har akkurat den jeg har, som er fra Colston Bassett, men der finnes jo andre ute i butikkene. Noen vil gjerne ha en krukke, jeg har jo liksom sånn uttrykt deres sånn skepsis til disse krukkene, ikke fordi at det er noe galt, og de er dekorative også, det verste, men de er ganske dyre. Så hvis ikke du må, så blir osten ganske mye billigere hvis du bare kjøper vanlig stilten uten krukka. Så det er jo stilten, så ser dere at jeg har en her som heter Stitchelton. Det er også en stilten, annet at den er laget av rå melk, så den kan ikke kalles stilten, gjennom at den skal, der skal melka pasteuriseres. Så det er en gasjost, eller i hvert fall sånn lite håndverkssysteri. Får du tak i den, så smak på den, men da må du nok til en ostespesial, og ikke vet det hvor mange som har valgt å ta den inn. Det må du på sett og vis lete etter. Men stilten er godt tilgjengelig. Det får dere tak i. Hvis dere vil ha norske alternativer, det har jeg stor sans og respekt for, så har jeg plukket med meg to stykker. En er råblå fra Grindal Lysteri i Trøndelag, som du har her. Veldig fin ost, sammen med Føniks fra Stavanger Lysteri, også en veldig fin ost. Begge økologiske, begge er av råmelk. Så sann er nå det. En hvit mugg er fint, altså en brie-type eller en camembert-type er veldig fint å ha, og er ganske godt på brødskiver eller et eller annet sånt til frokost. Det er det altså. Jeg har her en brie de Meaux. Den vil du nok kunne få i supermarked, i alle fall mange av de. Får ikke du det, så er det ganske mange andre brie-oster. Det er nok mildere enn brie de Meaux, det er så, men det gjør jo ingenting. Men det er flott det også, til en kopp te på frokostbordet, på julfrokosten. Helt fantastisk.
Så har vi jo en tradisjon for en fast ost, og for å på en måte gå litt utenfor alfarveien, og så har jeg plukket med meg fjelltroning fra Abdemysteri på Lesja. Veldig fin, sånn fast, halvfast ost. Mild, synes jeg, og veldig passende. Noen vil jo ha edamer. Og da vil nok alle butikker, tror jeg, ha tine sine edamer hos tegne med rød, eller rød innpakning, andre i svart. Jeg vil ha valgt den svarte, fordi at den er modnet et år eller, ja, ikke et år eller to, nei, et år eller så. Og dermed så har den litt mer sånn fylde i seg, litt mer smak. Så det er mange som kjøper inn disse damerostene fra Tine og legger i kjøleskapet og modner de et år eller to eller tre, det har jeg hørt opp i fem år. Det synes det er lenge. Men det gjør også jeg. Jeg har to som ligger til modning, så jeg kjøpte inn noe litt tidligere. Og første tar kanskje neste år, og andre venter jeg et år til eller to. Så får vi se hvordan det blir. Så et annet alternativ som er veldig britisk er jo cheddar, og jeg har en cheddar liggende her fra Montgomery. Det er en gårdsost fra samme sett. Og som dere ser så har den litt blåmugg i seg her. Og det skal ikke dere være redd for hvis dere ser en cheddar som har sånn, spesielt hvis det er en gårdsost, så kan de ofte ha det. Og det er sånn sett bare et kvalitetstegn. Det er jo noe med at sånn fra gammelt av, og det her er jo et sånn innslag fra gammelt av, men fra gammelt av så sa man det at blue cheese is made it happens. Og det er det som skjer. Man tilsetter ikke noe blåmuggkultur til cheddar. Det skjer. Og så er det jo sånn sett en del andre alternativ dere kan ha, altså til, nå har jeg sagt at det finnes andre kvitmuggosta, det finnes andre cheddarosta hvis dere vil ha det. Hvis dere vil ha kvitost, så er jo Fana-osten fra Ostegården utenfor Bergen, eller Fana da, det er jo en Gouda-type, så det er på en måte korrekt i forhold til jula. Den finnes både lagret og ung. Og skal ha bra distribusjon. Fra Hitra så har dere jo grotteost og kongeost. Hvis du vil ha hvit geitost, så finnes hvit undredal i forskjellige varianter, som også har bra distribusjon i supermarked. Her er jo en del alternativ som dere kan få tak i. Og så er det jo noe med å se, finnes det noe i nærmiljøet ditt som du kan få tak i, enten ved å gå på en gårdsbesøk eller en gårdsbutikk, eller sånn, så er jo det kjempemessig, eller bondens marked, kanskje ikke flere bondens marked før jul. Men i alle fall, sjekk litt rundt deg der du bor da, om det finnes noen som lager ost, så kan du jo ha det på frokostbordet ditt da. Det er frokost. Enkelte vil jo servere ost som en del av en middag underveis i jula, og da vil jeg kanskje ha litt syltetøy. Jeg har plukket litt fra hylla mi. Veldig vanlig er det jo da å ha et fiken syltetøy. Veldig lite glass det der, men det vil jeg prøve. Jeg har fått en eller annen plass. Her for eksempel fiken i balsamico eddik. Og her er litt spennende, som jeg ikke helt vet hvor jeg har fra, men jeg har jo kjøpt en plass da, handmade, eple kjøttni, perfekt til ost står det der da. Så som går an da å ha. Hvis du kun skal ha osten din til frokostbordet eller til brunchen, så er det telekaffe. Det fungerer veldig fint i disse ostene her, ikke noe problem det. Skal du ha de som en del av en middag, så er det vel kanskje portvin som fungerer sånn overordnet best. I hvert fall hvis du har stilten og litt feitere blommegoster, så er portvin bedre enn en søt vin da, for å si det sånn.
Ja, så det vel det jeg hadde tenkt å, å ha til jul her i huset, og så kan jo du gjøre dine egne valg, men du har i hvert fall gitt deg noen sånne tanker om litt forslag til hva du kan ha for å få noen gode oster på, på frokostbordet i jula. Det gjør seg det, både smaksmessig og, og visuelt, det blir kjempeflott. Så da står jeg i grunnen bare igjen og ønsker deg riktig god jul.